strømprisen har gått veldig opp i det siste. Du har fått med deg det. Ja, jeg vet det. Det står i avisen hver dag. Da satser vi på det. Ja, Carl. Presentere strømregningen. Jeg har åpnet konvolutten, og her står det 12.200. 12.200? Men for faen, det kan jo ikke stemme det! Det forandrer jo livet vårt! Vi må jo spare! Spare her! Der står jo alt på! Er det rart vi går kunk? Hva er det du driver med nå? Jeg sparer strøm! Herregud! Vi må jo skru av alt! Varmtvannsbereder, kabler, alt!